NRK-fan-TV, jeg er her for å prate om kampen mellom Rosenborg og Ålesund, som endte til slutt 2-1 til Rosenborg etter et fantastisk overtidsmål av Kasper Tengstedt. Jeg vil bare starte der. Kasper Tengstedt igjen, han leverer kamp etter kamp etter kamp etter kamp, selv om han bare har spilt tre da. Men han har skårt 5 mål på 3 kamper. Det må vel være en av de beste startene for en Rosenborg-spiller noen gang liksom i Rosenborg, etter å ha hatt en overgang til Rosenborg, fordi at han har levert, og han spiller utrolig bra. Og igjen så må jeg bare skryte så enormt av Dorsin, som har klart å finne denne spilleren her. Jeg tror ingen visste hvem Kasper Tengstedt var før han kom til Rosenborg, så all credit til Dorsin til å klare å finne denne spilleren her. Han er en helt fantastisk spiller. Han har blitt en publikumsfavoritt allerede. Og forrige kamp etter Sandefjord, når han liksom, du så det på innsiden, når han søngte med kjernen etter kamp, etter kampen i dag, så skryter han veldig av kjernen, som møter opp i et enormt antall. Og ja, det ser ut som at han har blitt veldig glad i Rosenborg og kjernen og alt sånn med en gang. Og det er helt fantastisk. Han har blitt en publikumsfavoritt allerede, Kasper Tengstedt. Og når han skår sånne mål, altså, kom, han har ingen rett til å score derifra. Et helt fantastisk mål av Kasper Tengstedt, en utrolig skrå vinkel, bare klar å banke den opp i netttaket. Du ser bare vannet, for det regner veldig, bare spruta av nettet, og kjernen og alle supporterne på stadion som bare går helt amok, limbs, sier de i England, og benken som bare kommer sprengende nedover for å feire med Tengstedt, og Kjetil Rekdal som bare sklir for kni, og det er poetisk. Alt er helt poetisk. Et helt nydelig øyeblikk, og et helt fantastisk mål, og vi vinner jo til slutt av kampen 2-1. Men det var ingen bra kamp for det, altså. Det startet med at Ålesund tar ledelsen, fullt fortjent, vi kom ikke ordentlig i gang. Jeg vet ikke helt hva som skjedde, vi så ikke helt på ut. Ålesund dominerte midtbanen. Av alle folk så dominerte Barmen midtbanen på Lerkendal, i Ålesund, altså. Barmen, altså, for all del en god spiller, men kom han ikke så god. Så måten han bare klarte å dominere midtbanen, hadde alltid masse plass, bare sentraballer rundt, og vant alle dueller og alt sånt der. Jeg vet ikke hvordan han klarte, jeg vet ikke, vi var bare ikke på, og vi tappte absolutt denne midtbaneduellen, det gjorde vi. Jeg tror det var en av grunnen for at vi spilte så dårlig som vi gjorde i starten av kampen der. Jeg vet ikke helt, vi startet bare veldig dårlig. Når Ålesund tok ledelsen, så jeg at laget samlet seg i en sånn ring, og de pratet sikkert om at sånn, hva er det som skjer her? Altså, kom an, nå må vi steppe opp her. Og etter pause så synes jeg det ble bedre. Vi fikk jo denne straffen, som har blitt veldig pratet om. Var det straffe, var det ikke straffe? Og jeg tror vi alle er enige om, etter å prate mye om det, etter å sette det i reprise flere ganger, så tror jeg vi alle er enige om at, vet du hva, det var ikke straffe. Men Det jeg tenker er, vet du hva, jeg bryr meg ikke om det var straffe eller ikke straffe, jeg bryr meg ikke. Vi fikk straffe, vi skårt, det er jeg utrolig glad for. Men selvfølgelig, hvis man skal være sånn fair, så er det selvfølgelig, det var ikke straffe. Men jeg mener at han blir taklet på streken, og jeg er litt usikker. Hvis han blir taklet på streken, er det da straffe eller er det frispark? Skriv gjerne i kommentarfeltet hvis du vet det. Ja, det kan hende det var litt ut for også, men når du ser akkurat hvor han blir taklet, jeg synes det ser ut som det er kanskje en sånn 1-2 centimeter før streken, så kanskje det er ut for. Jeg er litt usikker faktisk, men vet du hva, det ble straffe, det var ikke straffe. Jeg bryr meg ikke, vi fikk den, Sæter skårt, det er en fantastisk straffespark, og Sæter fortsetter å score. Altså, Sæter i de siste kampene, han har ingen store kamper, han har ingen store kamper, han spiller ikke så bra, han er ganske anonym som egentlig, men vet du hva, han skår, og det er alt vi trenger, og det er det jeg har sagt hele tiden med Sæter. Ja, han er kanskje ikke den beste fotballspilleren, men vet du hva, han er en målscorer, og han skår så godt som i hver eneste kamp, akkurat sånn som Tengstedt har gjort i det siste. Ikke like mange mål, men han skår fortsatt han også, og har vi Norges beste spisspar? Vi har uten tvil det spisspar som skår mest mål for tiden, så helt fantastisk at Sæter også, vi har to spisser som skår mål, og det er faktisk veldig lenge siden vi hadde spisser som skårt mål i Rosenborg. Når det var siste gang vi hadde spisser som skårt mål, det er lenge siden. 2019 så hadde vi jo Søderlund, han skårt ikke så mange mål. Jeg tror faktisk han var toppskårer det året, hvis ikke tar jeg feil, men han skårt fortsatt ikke så mange mål. I 2020 så var det jo Zachariasen som skårt alle målene våre, eller var det i 2021 Zachariasen kom?
Nei, men Zakariassen skåret veldig mange av målene våre i 21 også, men han for den sommeren. Sånn var det vel. Og nå da i 22 så har vi endelig spisset som skårer mål med Sæter og Tengstedt. Så endelig har vi spisset som skårer mål. Utrolig bra. Så når alt kommer til alt, det var ikke noe god kamp. Vi fortjente kanskje ikke å vinne, men vi vinner. Vi får alle tre poeng. Det er det aller viktigste. Fem strake seire nå, det er utrolig sterkt. Og vi bare trøkk, vi bare går på videre, rett og slett. Neste kamp er borte mot Tromsø. Noe som kommer til å bli en vanskelig kamp. Jeg kan se den kampen enn uavgjort, men Tromsø har vel ikke vært de aller beste. De tapt vel mot Vålerenga, hvis jeg ikke tar helt feil. Der var det jo også en ganske så... det var en sånn dommerfeil som skjedde i den kampen også, som har blitt veldig diskutert, og der har vel faktisk dommeren kommet ut selv og sagt at vet du hva, vi avgjør kampen, og sånn skal ikke skje. Og de som er forvar, de for å si det sånn, de styrka saken sin i går da, for å si det sånn, fordi at vi ser kanskje, vet du hva, vi trenger vel var, vi gjør vel det. Og det er jo sånn at det jeg tenker rundt var det at om vi får, vi får det jo nå da, helt greit, har ingenting mot var. Om vi ikke hadde fått det, så hadde jeg heller ikke brydd meg sånn sett. Har egentlig ingenting å si rundt var. Men når man ser de situasjonene i går da, du ser den straffen vi får, du ser det målet som Vålerenga skår, så ser du at, vet du hva, vi trenger jo var. Dommerne trenger var, for de trenger hjelp. De trenger hjelp med litt videodømming. Så. Og jeg vet at mange er imot var. Men det blir spennende å se. Du får i hvert fall luka vekk sånne ting, og det er vel det som er målet med var. Så da gjør vel var jobben sin sånn sett. Men liksom, vi har sett det flere ganger i England, for eksempel, der var ikke gjør jobben sin. Så se for eksempel hvis det, den straffen vi fikk i går, og sa at ikke var steppet inn, fordi at det var ikke clear and obvious alt det tullet der. Så... Det er mye negativt med var fortsatt. Det er jo fortsatt ganske nytt var, men det blir spennende å se når vi får var hvordan det kommer til å funke i Norge. Og hvis det er lukvekk sånne ting som i går, så er vel det bra sånn sett, men det er jo ikke bra sånn egentlig da, fordi at hvis vi ikke hadde fått det straffesparket, så hadde det kanskje endt 1-1 og vi hadde droppet poeng. Så jeg takk og bok for at vi ikke har fått var ennå, og at vi fikk alle tre poeng i går på grunn av det at vi ikke har var. Så, men jeg tror nok kanskje at hvis vi ikke hadde fått den straffen, så tror jeg fortsatt at vi hadde klart å pushe på og score til tell mål, for jeg synes vi skapt nok, det synes jeg, for å score to mål uten straffesparket også. Noah Holm kom tilbake fra skade, det var utrolig fint å se, og han hadde en utrolig stor sjanse der, han kanskje burde gjort litt bedre, men så klart tilbake fra skade, litt rusten. Vil også prate om Kornic, gjorde sin debut, hadde vel en hockeyassist, det er det det heter, liksom assist til assisten. Det er så mange som headballen før vi skår der, altså i det 92. minutt der. Jeg tror det er Tagset som header den til det Kornicja som header den til Reitan som header ned til Tengstedt som bare banket den inn i mål. Så det er masse headinger der. Det er et helt fantastisk mål, altså. For en måte å gjøre det på overtid, og som gjør at de vinner kampen. Altså, det var så herlige scener når den ballen gikk inn. Det var helt fantastisk. Og jeg avslutter med å prate litt om man of the match. Uten tvil, man of the match på banen må bli Tengstedt. Men hvis vi tar hele stadion og alle folkene som var inne på stadion, kjernen, lett kjernen, 10 av 10 prestasjoner kjernen, hvis jeg skal kalle det. Helt fantastisk av kjernen i går. Laget i ramme, det var under 10.000 på stadion i går. Litt skuffende, jeg tror det er flere grunner for at det er under 10.000 i går. Kanskje jeg skal lage en sånn video der jeg prater litt om det. For jeg vil si at mye av grunnen for at det er under 10.000 i går er på grunn av tidspunkt og rettighetshaver. Eurosport, jeg synes ikke de har gjort noe god jobb med Eliteserien i år, så jeg tror det er en av grunnene for at det er under 10.000. Men det blir en video vi må ta noen gang, for da tror jeg det er nødt. Hvis jeg skal begynne å prate om det nå, så blir fancamet alt for langt. Så litt skuffende er det. Men at det møter opp så mange i kjernen uansett, og når du tenker på forutsetningen, at det er dårlig vær, det er sent på kvelden, jeg synes ikke fotball bør spille klokka 8 på kvelden, så lenge ikke det er Europa, da synes ikke jeg fotball bør spille klokka 8. Men det er jo litt fint da, fordi at når jeg gikk hjem fra kampen i går, så fikk jeg litt sånn Europa-følelse, for det var litt sånn mørkt, det var vått, det var litt sånn, ja, det var fint. Så det, jeg tror det i går er det nærmeste vi får Europa-kamp i år, som er litt trist å tenke på sånn egentlig. Men uansett,
det var en, til slutt så var det en veldig fin kamp, en veldig bra kamp med et helt magisk øyeblikk på slutten der. Fortjente vi å vinne? Kanskje ikke, men vet du hva? Jeg bryr meg ikke. Vi vinner, vi får alle tre poeng, 5 strake serier nå, og som sagt, vi bare fortsetter å pushe på her nå. Tromsø er neste. Jeg tror det blir, eller jeg tror ikke, jeg vet det blir en veldig tøff kamp. Vi slo dem jo på Lerkendal, så jeg tror nok vi kan slå dem igjen. Men det er alltid tøft å fære opp til Tromsø, det er en vanskelig bane å fære til. Vi er tilbake på kunstgress, vi har jo hatt mange gresskamper på rad nå, så hvordan takler vi det at vi er tilbake på kunstgress etter mange uker med gress her nå? Så... Det kan bli en utrolig tøff kamp, men jeg har uten tvil trua på 3 poeng. Og hvem vet, kan vi utfordre Molde? Det er ikke så langt opp, vi skal spille mot Molde. Men jeg har ikke lyst til å prate om det egentlig, fordi at jeg mener at det var ikke målet før sesongen, altså gull. Men topp 2, altså andreplassen, den er uten tvil innen rekkevidde, og den tror jeg absolutt at vi kan få. Men som sagt, Tromsø er next, det kommer til å bli en tøff kamp, men har uten tvil trua på 3 poeng.